Galatiabrævið. Til brev. Til det første som jeg kan si. Galatiabrævið brev som skriver til galatarer. Minst for noen år siden fikk jeg brev, håndskrivet brev fra ommemønne. Når jeg var noen døye. Det noe særlig at jeg får et håndskrivet brev. Vi bruker SMS, og vi bruker Facebook, og vi bruker teltepost og alt det. Og det noe annet at holde et håndskrivet brev i håndene. Og særlig fra folk som vi vet eller gode i oss. Et brev fra omme. Det fantastisk. Og han blir en gammel. Ta han skriver etter brevet. Og håndskriften, selv om hun har en verklig håndskrift, så ser man av håndskriften at når den börjar rista sig sin. Så L-ene og J-ene var ikke så vøker og rista sig sin. Men brevet var til moin. Brevet var personligt. Brevet var skrivet i kjenslen. Brevet var skrivet i djup om kærlega. Brevet var skrivet fra en kvinne som fra at jeg var en liten smådronker har elsket meg utrolig høyt. Hever tidset seg av meg, hever ahua i min liv, brente fire hvordan unge mæveren, som nå er blivet en voksen mæver, måtte være klare det i livet. Brente fire, jeg sutja henne mannen som hun har oppalt. Det kan rattar avkjører. Det kan rett sti i livet. Et etja til Arlen hon forvujare hos den unga mannen er fyllt oss for Jesus. Veldig ofte tar vi komma til Nya Testament. Så fer det så veldig lattelig akkurat varron det kan slå på Galatiabrævið. Og glömma at han som har skrivet dette brevet har lika større kjensler for han som har skrivet det til som om meg for mer. Og er noen døg. Da vi kommer til Bibelen på handamaten, så blir Bibelen ikke bare en bok som vi bare leser lattelig og færa lattelig iver årene og syner som om at det var lengst igjen og jeg har ikke åkne å gjøre. Det Galatiabrævið er eisen skriva til åkken. Men for å skilja kraftene i brevene og tøtningen som brevet hever i okkara liv i det og at bådskapen er i brevene skriver eisen til okkara det så er det området for åkken å skilja hvem brev var skrivet av, eller hvem brev var skrivet av, og hvem det var skrivet til i sånne første konteksten, sånne første sammenhengen. Og så er det det herfra og til åkken og i det, og sier, og i ljósen av det som Paulus skriver til galatarer. Og vi skilja tarra omstøver og hvor han skriver som han gjør det og tøtningen av sannleiken som han lærte. Han vil skilja det her bedre og så han teger det til åkken det og sier hva kan du vite lære av tog? Ta ferdig ved slagkraftene i nøkker liv. Og det er så ikke jeg som en oppgave her og her at gjøre vi Galatiabrævið. Galatiabrævið er et så fantastisk brev at jeg kan bare si beina ved jeg kunne godt brukt flere år på bare Galatiabrævið. Og